kameraene her. Så da vi kommet til notat 6. Jeg skal bare gi et lite hint til oblig 3 først, for det var noe jeg la merke til at jeg antagelig ikke har tatt opp i tilstrekkelig grad. Så det oppgave 1A faktisk. Så det spørsmål om t-test og to grupper. Med lik varians. Så det kanskje ikke, vi så på den t-testen for to uavhengige grupper. Og så satte vi opp en testobservator som var noe sånt som gjennomsnitt i de to gruppene, og så var det en s der, og så kvadratroten av en over n, 1 pluss 1 over n, 2. Og sånt, det bare formelle ting, men den antakelsen om lik varians, det betyr egentlig at vi har disse to populasjonene, og så antar vi at vi har varians sigma x og sigma y, eller standardavvik da, sigma x og sigma y. Og den testen, den testoppsettet vi brukte er sånn, det forutsetter at disse to er like. Ok, så så er spørsmålet i oppgave 1A, det er hvordan kan vi tro på det ut fra de tallene som er oppgitt der. Skal vi se hvordan var formuleringen der, det var så et hint til oppgave 1A. Og måten å sjekke dette på, det er rett og slett å se på. Det eneste vi kan si om sigma x og sigma y, det er jo ut fra utvalgene vi har. Så vi har et utvalg her av størrelse N1, utvalg av størrelse N2, og der ser vi jo blant annet på x-strek og y-strek, som vi bruker primært for å teste. Altså hovedhypotesen her er jo my x forskjellig fra my y eller noe sånt. Så det er jo en test for å se på gjennomsnitten egentlig. Men den grunnleggende antakelsen er at disse to er like før vi på en måte beregner dette her. Så hvordan sjekker vi det? Jo, vi ser på disse her, som er standardavvik i utvalget. Og de inngår jo i den formelen for den som dere vil se. For S der, den bruker begge disse to estimatene. Og da finnes det en sånn liten regel her sånn, som jeg burde ha nevnt siste uke. Det er nemlig at hvis forholdet mellom de to estimatene der sånn ligger mellom en halv og to, så kan vi anta at de faktiske virkelige standardavvikene er like. Da er det ikke noen sånn stor risiko med den antakelsen. Og hvis dere ser på det her, hva betyr det? Jo, det betyr bare at ingen av disse estimatene får lov til å være dobbelt så stor, eller mer enn dobbelt så stor som den andre. Så hvis SX er 2,3 og SY er 3,1 for eksempel, så er forholdet, ja, i hvert fall et sted mellom en halv og to. Så det er da OK. Men hvis SX er 2,3
SY er 7,5, så ser du at det er for stor forskjell. Det er estimatet fra den andre populasjonen, det er mer enn dobbelt så stort som fra den første, så vi tror heller at sigma y faktisk er større enn sigma x. Og hvis det er situasjonen, så er ikke det noe stort problem, det er bare at vi må regne ut testobservatoren med en litt annen formel. Så vi trenger en alternativ formel. Men detaljer utelatt i matt 210. Så vi går ikke i detalj på det, men hvis det skulle oppstå en lang gang i livet at dere trenger en t-test for to utvalg hvor det faktisk er forskjellig standardavvik i de to populasjonene, så er det ikke noe hokus pokus. Det er bare at du må modifisere selve formelen for testobservatoren litt. Det står sikkert i boka også. Så det er bare det prinsippet at jeg prøver å minimere litt grann detaljerikdommen i dette faget for å ikke drukne i det. Prøve å holde oss til grunnprinsippene i de forskjellige metodene. Så spesielt dette her med t-tester, det kan bli litt uspiselig hvis man skal gå i alle detaljer med alle varianter med store og små utvalg, lik varians, forskjellig varians og sånt noe. Derfor så bare holder vi oss til den testen hvor vi kan anta dette. Men det må da sjekkes litt grann, gjerne ved hjelp av den her grunnregelen. Ok, så det var et hint som burde ha kommet forrige uke kanskje, men bedre sent enn aldri. Sjekke lyden litt. Litt nervøs for å miste lyd på opptakene, det blir så dumt. Ok, så da går vi til notat 6. Vi skal se på to temaer som er litt forskjellige egentlig. Det er noe som heter p-verdi først. Som er en veldig generell ting når det gjelder hypotesetester, en veldig viktig begrep. Og så skal vi se på egentlig bare en type test som vi kaller, noe som vi kaller for fordelingsfri test på slutten her sånn. Det her er en ganske morsom sak egentlig. Den, vi skal se på noe som heter Wilcoxen rangsum test. Det høres jo kanskje ikke så morsomt ut, men det er en litt sånn intuitiv, fin test som er et alternativ egentlig til denne her toutvalgs t-test. Ok. Så det blir sannsynligvis det vi rekker. Hvis vi får noe tid på slutten, så starter vi veldig forsiktig på notat 7. Som, vi ser jo hvis vi kommer dit, så kan vi se hva det er for noe. Så p-verdi som vi snakker om, det handler om, vi var så vidt innom det på oppgaveregningen på fredag, tror jeg. Men det handler om at vi i våre tester så langt så har vi alltid sett på en testobservator, og så har vi sett på kritiske verdier. Så la oss si at testobservatoren er noe som er t-fordelt. Og hvis vi har en tosidig test, så vet vi at vi kan bestemme kritiske verdier som pluss og minus en sånn t-alfa-halve med passelig antall, eller riktig antall frihetsgrader.
Og så ser vi bare om hvis t observert, verdien observert ut fra utvalget på t er utenfor disse kritiske grensene, så forkaster vi H0. Og så sier vi da, ok, hvis alfa 0,05 for eksempel, så sier vi at ja, vi forkastet H0 på nivå 0,05. Men da gir vi på en måte bort litt informasjon, fordi vi skiller ikke mellom en situasjon hvor for eksempel T-ops er her sånn, eller hvor T-ops er lenger ute her sånn. Så hvis vi sier at, la oss si at den kritiske verdien her er akkurat 2,0, minus 2,0, så føler vi at det er en forskjell om denne her for eksempel var 2,4, eller om den var 4,5, eller la oss si minus 4,5. Så vi har en følelse og intuisjon til å si at dette her er på en måte en sterkere evidens eller sterkere forkastning av nullhypotesen enn dette, selv om konklusjonen sånn basically er den samme. Så vi sier at de to ytre tilfellene her sånn, det er litt sterkere bevis i retning av alternative hypotesen enn denne her sånn. Og p-verdi, det handler egentlig kun om hvordan måler vi forskjell på de to situasjonene. Så vi vil måle styrken i forkastningen, ikke bare si at vi forkaster, men vi vil si at dette er ikke så sterkt, eller dette er veldig sterkt og sånn. Så det begrepet vi først må gjennom da, det er noe som vi kaller for mer kritisk eller mindre kritisk. Og da kan vi kanskje se på ja, vi ser på et bare et generelt oppsett. Vi har en testobservator, og den kan være egentlig hva som helst, men la oss si at den er standard normalfordelt. Sånn som vi har for eksempel i en binomisk test eller en t-test med store utvalg, så kan vi bruke en sånn fordeling. Og så ser vi på to mulige observerte verdier. Z-obs kan være A, eller Z-obs kan være B. Og da sier vi at denne A-verdien her, den er mer kritisk. Det betyr rett og slett at den gir en sterkere indikasjon på alternativ hypotesen. Så en sterkere. Det er litt vanskelig å finne akkurat det rette ordet her. Vi bruker ofte evidens. Det er litt sånn tørt. Vi kan kalle det bevis da. En statistisk bevis. Så mer kritisk da sammenlignet med verdien B. Så generelt så har du et forkastningsområde, så betyr det på en måte at A ligger dypere inn i forkastningsområdet enn B. Og det vil være litt ulikt ettersom du har for eksempel en ensidig ensidig hypotese eller en tosidig for eksempel. Så man passer litt på hva som blir den faktiske betydningen av mer kritisk. Det må man se litt på i hvert tilfelle. Men vi kan bare for å ta igjennom det, la oss se på ett utvalgs
T-test. Der vil jo alternativhypotesen, den vil enten være tosidig, eller så vil den si at my er mindre enn en gitt verdi, eller at my er større enn en gitt verdi. Så det de tre tilfellene her. Vi ser nå bare på alternativhypotesen, det den som bestemmer kritisk retning. Så hvis vi tar for oss situasjon 1 for eksempel, så kan vi tegne, her er my 0, og da vet vi at vi forkaster hvis vi ser på en måte x strek tilstrekkelig høy eller tilstrekkelig lav ovenfor eller nedenfor my 0. Og det smitter over til på en måte T-skalaen som da går som har senter i 0, og så får vi kritisk retning opp og ned sånn her. Så vi får, når du lager forkastningsområdet, så får du jo noe sånn T alfa halve minus og pluss T alfa halve her sånn. Så det betyr at en observasjon her, hvis vi kaller dette for ok, la oss si at dette er 3,0, så vil jeg si at ja, det stemmer ikke helt med tallene der sånn, men vi kan bare ta dette som et alternativt eksempel. Så vil jeg si at 3,5 er mer kritisk enn 3,0, og jeg vil også si at for eksempel minus 4 er mer kritisk enn pluss 3,5. Fordi det er lenger, dypere inn i forkastningsområdet, som nå er på begge sider her. Sånn. Så i dette tilfellet så betyr mer kritisk, det er egentlig lik lengre vekk fra 0. Så jo lengre vekk fra 0 du er i det tilfellet der, med T-ops, jo mer kritisk er det. Så det er for den dobbelt, eller den tosidige testen. Men skal vi se, la oss se på toeren. Så jeg sier my mindre enn my 0, som vi har på den originale skalaen, en eller annen verdi my 0 her. Og for å forkaste den, så må vi observere x-strek nedover her et eller annet sted. Så på tilhørende t-skala så blir det dette som blir kritisk grense, så vi får forkastningsområdet med minus t-alfa. Og vi vil si at for eksempel A her og B her, så er B mer kritisk. Men her må vi være forsiktige, fordi hvis vi får en observasjon langt ut i her, så er ikke den kritisk i dette tilfellet, fordi den betyr at vi har observert x-strek på gæren side her oppe. Den er ikke mer kritisk enn A i dette tilfellet. Så bare husk på det, at vi må se på mer kritisk betyr sterkere bevis for HA. Så det kan skje på begge sider, eller det skjer på en side. Og ser du på det tredje tilfellet, så er det jo en ensidig test med kritisk retning den veien. Så da betyr mer kritisk, bare større.
Så her nede vil pluss 3 være mer kritisk enn pluss 2,7. Og pluss 2 mer kritisk enn minus 4 for eksempel, så minus 4 er helt på gærne siden. Og så videre. Så dette er, ja, bare setter dere ned og tenker litt på det, så får dere til dette her. Og når vi har blitt enige om hva mer kritisk betyr, så er det egentlig ganske lett å definere p-verdi. Fordi vi trenger en testobservator. La oss si Z. Så må vi finne ut hva det betyr mer kritisk. Test. Og så beregner vi set obs, så vi har en skalaen her sånn, og så finner vi set obs et eller annet sted. Og så er p-verdien definert rett og slett som sannsynlighet. Det blir litt mange p-er her. Kanskje kaller det prob for probability. At Z er mer kritisk enn, ja, jeg tror det er minst like kritisk, så det er en nyanse som ikke er så farlig her sånn. Og dette må regnes ut, gitt H0 er sann. Og grunnen til at dette her overhovedet lar seg beregne, det er jo at vi har en testobservator. Så vet vi at den har faktisk en kjent fordeling når H0 er sann. Det er jo det viktige med en testobservator. Så hvis jeg nå observerer, la oss si at det er en ensidig test med av denne typen her sånn. Jeg har en sett fordelt testobservator. Jeg observerer denne på 2,71. Da vet jeg at mer kritisk enn dette, det betyr noe over dette. Og p-verdien blir da sannsynligheten for at jeg skulle observere setten enda høyere enn dette her sånn, gitt at H0 er sånn. Og det er jo piece of cake å finne den, fordi vi vet at Z i så fall, hvis H0 er sann, er jo standard normalfordelt. Så da ser dere også med en gang, hvis vi husker normalfordelingen, så vet vi at Z obs lik 2,71, sannsynligheten for å få noe større enn det, den er faktisk ganske liten. Så her får vi en relativt lav p-verdi. Og det sier vi at det svarer til en sterk forkastning. Så det kritiske nivået her, la oss si at vi hadde alfa lik 0,05, så ville jo kritisk verdi være ca. 1,64 på den testen her. Og 2,71, det er vesentlig lenger inn i forkastningsområdet enn 1,64. Så vi skal se flere eksempler på dette, så kommer dette her til å bli krystallklart ganske snart, vil jeg tro. Vi kan se på dette eksempelet her, som er fra notat 4. Det er en binomisk test, så da får vi noe standard normalfordelt til slutt. Det var dette skriftlige forklepartiet som hadde oppslutning på 17% ved forrige valg. Og så er det en ny meningsmåling som gir en
en oppslutning på bare 0,13 eller 13%. Og spørsmålet er da, tyder dette på at den faktiske oppslutningen i hele populasjonen er forandret fra 0,17? Så det var i utgangspunktet en, uten at man så på dataene, så ville man bare teste om det var skjedd en endring, og da fikk man en tosidig alternativ her sånn. Så nå skal vi finne p-verdien for denne observasjonen her sånn. Og så er det veldig viktig her at man ikke forveksler noe p-verdien med denne parameteren p her sånn. Det er litt tilfeldig at de har samme navn. Det er en stor og en liten p, men den lille p-en, det er også... oppslutning om partiet skriftlig forskelig parti, mens den store p-en her, det er det vi kaller for p-verdien, som er et resultat av testen. Ok, så dette er hele populasjonen. Vi tar vårt lille utvalg og finner p-hat, som var 0,13. Vi husker kanskje eksempelet, så forkaster vi nullhypotesen. Nå skal vi prøve å måle om det var en sterk eller en svak forkastning. Så da må vi bare sjekke, la oss bare sjekke med en gang. Hva blir her? Her er Z-skalaen. Det er en tosidig alternativ. Testobservatoren, p-hat minus P0, også den kvadratroten under der. Men det er klart at her blir det en tosidig forkastningsområde utenfor noen kritiske grenser der sånn. Og du regner ut Z-obs, så får du minus 4,12. Så det er helt nedi her et eller annet sted. Og det å være mer kritisk enn dette her for denne testen, det ser dere nå er å være enten nedenfor der eller utenfor pluss 4,12 på andre siden. Så jeg vil si at pluss 5, det er mer kritisk enn minus 4,12, og minus 5 er også mer kritisk enn minus 4,12, fordi det er en tosidig test. Så dermed blir p-verdien rett og slett dette her sånn, mer kritisk. Det betyr også sett mindre enn dette, eller større enn pluss dette. Og husk, vi regner ut dette som om H0 er sann, det vil si at sett er standard normalfordelt. Hvordan ser en standard normalfordeling ut i dette bildet her sånn? Jo. Noe sånt. Han går ikke under der, men han kryper veldig ned på der. Så 4,12, det er en ekstrem observasjon for en standard normal. Og det ser vi når du regner ut p-verdien der sånn. Du må faktisk bruke Excel for å finne det med såpass mange decimaler, eller kanskje en kalkulator, men disse tabellene de stopper jo gjerne på pluss minus 3, fordi at du da i praksis er på 0. Så p-verdien, den blir 0,00004, som er veldig lavt. Det betyr en sterk bevis for HA. Det vil si en sterk forkastning av H0 i fordel av H.
Så da, når vi oppgir denne p-verdien, så sier vi på en måte, forteller vi mye mer enn bare ved å si at vi forkastet H0 på for eksempel nivå 0,05. Hvis vi bare sier det, så vet vi ikke noe mer enn at ok, da var setups utenfor pluss minus 1,96. Men hvis vi rapporterer p-verdien her sånn, så vet den som leser rapporten vår at dette her var virkelig et sterk statistisk bevis. Så vi kommer nå til nesten alle tester vi gjør videre nå, så kommer vi til å regne ut p-verdier. Kanskje fremfor å regne på forkastningsområder. Fordi ja, dere ser kanskje at hvis jeg oppgir denne p-verdien her sånn, så trenger jeg egentlig ikke å si noe om forkastningsområdet. Det kommer nå på sannsynligvis neste form. Det er nemlig en veldig sterk sammenheng mellom signifikansnivå, p-verdi og forkastningsområde. Dette her må dere sette dere ned og tenke litt på og bli trygg på dette her sånn. Det som står viktig der sånn, signifikansnivå og p-verdi. Så viktig. Vi forkaster H0 hvis skal vi si 1. Nå formulerer jeg det bare med en setups, men det gjelder uansett hva slags testobservator du har. Det kunne vært t-ups eller whatever. Men at testobservatoren er i forkastningsområdet. Og så skriver jeg nå eller. Det er kanskje litt dumt å skrive eller, men p mindre lik alfa. Og betydningen her er at 1 og 2 er såkalt ekvivalent. Så det inntreffer alltid samtidig, kan vi si. Så det er bare to måter å si det samme på, egentlig. Så begge, hva skal vi si? 1 impliserer 2, 2 impliserer 1. Så dette her er det veldig greit, for da kan vi egentlig bare, hvis vi nå har p-verdien, så er det bare å sjekke om den er mindre enn vårt signifikansnivå, og i så fall forkaster vi H0. Men i tillegg har vi da litt mer informasjon, fordi vi vet om det er sterk eller svak. Så bare for å tegne en figur for å overbevise om dette er sånn, la oss si at vi ser på se at vi har et stort utvalg. Vi ser på en test for en my-verdi. My større enn 10 er alternativet. Da vet vi på Z-skalaen at vi får forkastning. Vi får kritisk retning den veien, og hvis jeg setter et eller annet alfa-nivå, så blir dette blir forkastningsområdet. Og dette blir kritisk retning.
Og så kan du bare tegne inn, ok, hvordan det sett alfan har definert? Jo, den jo definert ut fra standard normalfordeling ved at, ja, denne sannsynligheten her lik alfa, ikke sant? Så vi setter det kritiske grensen der sånn, ut fra at vi skal ha sannsynlighet alfa over her. Sånn. Så da kan du se, ok, hva sier eneren? Sett ops er i forkastningsområdet. Ja, ok, det betyr sett ops her et eller annet sted. Hva betyr det for p-verdien? Jo, den sannsynligheten, den må jo være alt som er til høyre for sett ops. Så den må da være mindre enn eller lik alfa i hvert fall. Og så kan du snu det andre veien. Anta at p er mindre enn alfa. Hva betyr det? Jo, det må jo bety at jeg har en sett ops som ligger lenger ut her. Det vil si at det impliserer igjen. Så bare sjekk at du kan gå mellom begge disse to, at det blir det samme. Så hvis noen sier til meg, jeg har en test, og p-en min var sånn 0,00004, signifikansnivå var 0,05, hva gjør jeg? Jo, p er jo her mindre enn alfa, så vi forkaster på 0. Og så vet jeg i tillegg at det er med ganske så god margin. Så denne regelen her sånn, den kommer vi til å bruke utrolig mye videre. Og det vi vil se når vi bruker programvare, sånn Excel for eksempel, til å gjøre tester, så vil de stort sett alltid rapportere p-verdier. Du kan se på bare øvelse. Ta en kjapp kikk på noe vi gjorde forrige uke her, sånn Excel 85. Kan vi se, vi ser på den første der. Ja, det var disse bensinstasjonene, og der gjorde vi en sånn t-test med to uavhengige grupper med antatt lik varians. Her står det assuming equal variances. Men det vi fant ut her, at vi, disse dataene kunne ikke gi oss noen forskjell på gruppene. Vi fant ikke noe signifikans. Og da så vi jo på T-observatoren og på de kritiske verdiene sammenlignet med disse, men her ser du også at det står noe sånn P2-tail, så det er en P-verdi for den tosidige alternativet for den testen her. Sånn. Og dette er en P-verdi for den ensidige alternativet. Nå ser du at ingen av disse P-verdiene er spesielt lave. Denne er 0,10, 0,11, denne er 0,21. Så P er større enn 0,05 i begge tilfeller, så ingen forkastning. Eller, hva skal vi, ja, ingen forkastning. AH0. Så det var den samme konklusjonen som vi fant, men sist så vi, da hadde vi ikke lært om p-verdi, så vi så bare på t-obs i forhold til forkastningsområdet. Men alle tester så spyttes det ut p-verdier som er. Vi har litt tid til. Feil notat. Da, ja. Det har kanskje vært lurt å bare ta pause her, for da begynner vi på et helt nytt tema. Så hvis vi tar 15 minutter nå, da møtes vi litt før kvart over her sånn. Og så begynner vi på den Wilcoxen-testen etterpå.